Har du sovet godt i natt? Ja, jeg sov i sånn 12 timer. Hei alle sammen, og velkommen til en videovlogg. Jeg skal opp til Norris Greens for å filme Truls-show med Truls, så klart. Og denne gangen her, så har jeg med Ronnyen min. Nei, der etter en sted. Litt på grunn av at jeg skal leie den ut i helgen, så derfor tar jeg den opp til kontoret, for den skal bli hentet der. Så nå er det jo fint vær i dag, men det er buss ettersom jeg triller på den kofferten her. Da blir det buss, så da blir det å ta enkelt og gå bort til bussen. Forhåpentligvis så kommer ikke bussen nå. Den har alltid, enten sånn bussen enten akkurat kommet, dratt, eller så kommer den. Så det å få være med opp til Norris Greens i hvert fall. Jeg har gått litt og kommet fra godt av bussen. Nå er vi ikke så langt unna Norris Greens. Og jeg merket at jeg skulle hatt på mine vanter, for jeg kjøper vanter til vinteren. Og jeg kjenner at dette her, gorillapodden her, den er veldig, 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 veldig kald. Men, sånn er det. Jeg er ikke lang i veien igjen. Så det er det bare å prøve å ikke bli påkjørt av bilen, så går jeg på den lille fortauet her. Og så tenker jeg at jeg klipper over til at jeg er inne på Norris Greens. Ja, Henrik? What up? What up? What's up? Var du litt ufokusert sånn? Skal vi fokusere på deg, for jeg måtte fikse på en gorillapodden. Hvordan går det med deg? Har du sovet godt i natt? Ja, jeg sov i sånn 12 timer. Åh, jeg sov så dårlig i natt. Oh, wow. Jeg sov noe som klokka 9. Så sovet klokka ni. Jeg fikk ikke sovne før 6, ja. Åh, men. Stakkars det er det, altså. Er det bare du som sover godt da, med Truls? Jeg har sovet ganske greit, jeg. Så deilig. Jeg kan ikke klage på det. Så deilig. Jeg er ganske greit. Jeg skal til og med belme en Red Bull på episoden i dag. Du skal det også? Ja, så nå kan vi ta... Er det en challenge du har fått? Nei, det er noe jeg bare gjør. Åja. Bare se på meg, jeg skal gjøre. Da blir det bare for mye... Det blir bra. Det blir fint. Vi har gått easy rig i dag, kan jeg få si. Ja, vi kjører den der standard-rigge. Standard-rigge. Deilig. Deilig, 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 deilig. Yep, yep. Aha. Og tusen takk. 2016-11 i første. Truls Show, episode 2. Dagens episode av Truls Show. Vi skal ha en giveaway. Vi tar en titt innom Volley Ole, og jeg skal styrte en Red Bull før vi starter. Truls How, mener du? Burde det ikke vært Truls Show? I Truls How-navnet burde du bytte det til Truls Show i stedet for Truls How. Dette er jo akkurat som Truls Torsdag, bare med ny musikk og sånn. Truls, faen, ikke kød med min dialekt, din hest. Nei, jeg skal ikke bann. Jeg klarer ikke engang å si den ordentlig, men uansett, velkommen til Truls Show. Stedet hvor du får vite hva som skjer, hva som kommer til å skje, og... Det er litt forskjellige typer meninger om dette her nye Truls-show, men jeg har en god følelse på at det kommer til å bli bedre. Jeg skal rett og slett bare ta den. Åh, det er mer å drikke enn jeg trodde, Kasper. Ok. Når det er gjort, så skal jeg sette i gang med... Truls Show, hva er det som har skjedd på kanalen da, må tro? Jeg var med på Finn Show. Trulscraft har fått opp Varde og Classfast, og jeg var med på en kort filminnspilling, The Camera Hack. Det var veldig gøy å være med på The Camera Hack. Den kommer da ut i desember en gang, og er laget av Aniax og Eskil Fors. Men jeg er i hvert fall med, gleder deg til det. Men det er ikke bare ting som skjer i mitt liv, det er også ting som skjer på kanalen. Da er dagen over, og jeg tenker å avslutte denne vloggen her for i dag. Og det har vært en ganske fin innspilling av Truls Show. Og
Jeg håper dere likte den. Hvis du gjorde det, ta og lik denne videoen, eller hashtag tommel opp, så jeg pleier å si. Kommenter nede i kommentarfeltet hvis det noe å lure på. Ikke glem å abonner på meg hvis du ikke har gjort det. Fordi det setter stor pris på. Så snakkes vi. Ha det bra. Bye.